Kjære landsmøte, jeg heter Marianne Sivertsen Næss, og jeg planer om å bli den første ordføreren i nye Hammerfest kommune. Jeg er også medlem av oppvekstutvalget. Jonas, du snakket så fint og varmt om betydningen av sterke fellesskap. Små og store fellesskap. Sterkere fellesskap. Kjære landsmøte, noen fellesskap kan vi velge, andre blir vi født inn i. Som barn er vi helt avhengig av det viktigste fellesskapet, familien. Et fellesskap samfunnet vanskelig kan erstatte. Derfor er det helt avgjørende at vår politikk gjør dette fellesskapet sterkere. Mange familier opplever små og store utfordringer. Alt for ofte får disse utfordringene lov til å vokse seg store. Til uoverkommelige problemer. Fordi lavterskeltilbudet ikke er der. Det er ikke tilgjengelig. Derfor vil vi i oppvekstutvalget styrke lavterskeltilbudet ute i kommunene. Det må være én dør inn, slik at alle familier vet hvor de skal henvende seg. Når utfordringene oppstår, skal familiene ha ett sted å gå. Ett sted hvor trygge voksne lytter, hvor trygge voksne tør å bry seg. Et sted hvor fagfolk har oversikt og vet hva som kan tilbys. Et sted hvor det jobbes tverrfaglig i bredt sammensatte fagteam, slik at du slipper å banke på dør til dør til dør, men får de tjenestene du trenger på ett og samme sted, under samme tak. Oppvekstutvalget vil lovfeste barn og unges rett til et helhetlig, samordnet og koordinert tjenestetilbud. Vi vil gi barn og unge rett til en fast kontaktperson som har ansvar for koordineringen, og at alle virksomheter som følger opp barn og unge må ha en plikt til å samarbeide. Så vet vi alle som er foreldre at foreldrerollen jaggu meg kan by på små og store utfordringer. Og når det virkelig røyner på, så er det ikke alltid at internett eller Google kan gi de fullgode svarene. Men med litt veiledning fra en fagperson med nok tid og riktig kompetanse, som kjenner og forstår systemet, kan det å stå i en krevende foreldreråd bli litt enklere. Derfor vil vi i oppvekstutvalget ha attraktive foreldrekurs og bedre foreldreveiledning. Vi tror på at å komme tidlig inn med hjelp og veiledning, slik at det blir enklere for foreldrene å være ressurs for sine barn. Foreldrekursene skal være tilgjengelige for alle. De skal være gratis. Vi ønsker å bygge sterkere lag rundt barna våre. Derfor prioriterer vi disse tiltakene. Når det offentlige, i fellesskap med mor og far, med familien, på deres lag, er med å støtte opp under foreldrerollen, så gjør vi det bedre for barna. De får en tryggere oppvekst fordi de har foreldre som er trygge i rollen sin. Fordi de er en del av et sterkt lag, et sterkere fellesskap. Takk for meg.